Hei, jeg heter Øystein og har akkurat skrevet en bok som heter Nordisk fluefiske etter laks. Nå vil jeg snakke kort om hva du skal gjøre for å velge de rette laksefluene. I gamle dager så var laksefluene gjerne sånn som denne. Fargerike fluer som var veldig komplisert å lage. I dag er valget av lakseflue ofte forbundet med veldig enkle, men svært effektive fluer som denne. Nå skal jeg vise fire kategorier av fluer som jeg mener at alle fluefiskere bør ha med seg når de skal ut og jakte på laks. Denne flua her er kanskje verdens beste flue til laksefiske. Svært enkelt. Denne kalles for Sunray Shadow og er en såkalt tubeflue. Det betyr at den består av en plasttube med noen hår på og en krok som kan knyttes på separat. Dette er kanskje den beste allround-flua av alle laksefluer. Her har vi en annen tubeflue. Dette er en typisk moderne nordisk lakseflue designet av en kjent svensk fluefisker som heter Mikael Frodin. Kalles for en samurai-flue. Den er litt mer fargerik, men har en lang levende ving, sånn som en Sunray Shadow har. Dette er fluer som er veldig bra å bruke tidlig på sesongen når elva er litt stor. Her har vi en mye mindre flue. Dette er faktisk noe mange vil kalle for en ørretflue, men den mener jeg hører hjemme i alle laksefluefiskeres boks. Dette er en heggelig flue, en gammel norsk flue, som fortsatt er veldig, veldig bra. Denne flua er kjempefin å bruke i mindre elver og ut på sommeren når elva blir mindre og varmere. Den siste flua som jeg vil ta fram her, det er en tørrflue. Tørrflue etter laks er blitt mer og mer populært de siste 10 årene, særlig i Nord-Norge. Dette er en amerikansk tørrflue som er veldig, veldig bra også i Norge. Den heter Bomber. Tørrfluefiske kan du drive fra midten av sesongen og utover helt til slutten av sesongen. Nå har jeg vist deg fire kategorier av laksefluer, og har du disse fire, så mener jeg at du er veldig godt dekket til alle typer laksefiske i Norge.